kommet på høyde med Tyløsand, altså Per Gjesles hotell hvor vi var I går. Dette går jo fint. 10 knop. Stedig. Ja, nå har jeg fått ryddet opp I dette strikketøyet mitt. Ja, var det et problem? Ja, alt hadde knytt seg. Nei. Så nå... strikking til sjøs en utfordring? Nei, egentlig ikke. Man må bare ha orden I strikkesakene. Ja. På innsiden moloen I Halmstad, og her det litt sånn storbystemning igjen. Vi får skru av autopiloten og legge oss etter politibåten. Vi har 5 knop her, politiet fortsatte I 15 ganske langt inn, men nå har de også gått ned. Når man ankommer Halmstad så det 2 gjestehavner å velge. Sånn, rent faktisk. Det jo der vi var, Skalkekroken, som den første som regnes som Halmstad, når du kommer nordfra, så det en som vi passerte underveis her, som også en sånn seilforening. Og så det Halmstad seilforening, tror jeg det som kommer på babord side rett I innseilingen. Da ligger du rett ved Vesterstranden og denne promenaden langs vannet, og veldig naturskjønt, men langt fra sentrum. Og så har du den som vi skal til, som ligger lenger opp I sentrum. Da det 1000 meter til gjestehavnen, står det. Her ser vi den første gjestehavnen. HMS-ansvarlig, så har du fått ekstrastraff her? Ja, HMS-ansvarlig veldig god. Ekstra tøv aldri dumt. Hva synes du om vannkvaliteten her? Det ser ut som kaffe. Ja. Det helt merkelig. Ved Tyløsand, da vi kjørte forbi der, så var det altså sånn syden-blågrønt vann. Og her det brunere enn det bruneste den gang Tista I Halden var på sitt verste. Da var jeg liten gutt. Jeg lurer på hvor denne byen? Denne byen... Ja, jeg tror at vi kommer til å sitte på den steinkaia der, bak den store blå med lyseblå stripe. Der hvor det står en seilbåt på land. Eller, nei, vi går lenger opp, for da kommer vi nærmere gjestehavna. Det ligger en stor Princess eller Fairline der oppe, og bak den ligger det en seilbåt. Bak den seilbåten tenker jeg vi sikter. You got what I need, sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat, keep it on repeat, justify the motion, loving this devotion, live it up, sweet emotion. Vi tar det fram til den grå I stedet, vi vennen, for da blir det ikke så stort opphold mellom oss. Grå, det ser jeg. Tøv allerede? Den som litt mindre, den som kommer opp på ved siden av meg nå. Ikke sant? Nei. Bare be om å ta rundt den grå og gi tilbake til deg. Så om vi kanskje tar den... Det var veldig snilt at du hjalp til. Tusen takk. Tusen takk. Du glad? Veldig. Kult. Jeg også. Veldig, veldig glad. Det ganske hyggelig her. Det en lang gjestehavn. Den strekker seg helt fram til broa.
Og den har plasser til alle størrelser av båter nesten, i og med at kaia fra der vi ligger og bortover er jo nærmest ubegrenset. Ja, det er fint når de lager forhold som passer for alle. Og alle har det like bra. Det er til de båtene som ligger her er det helt strøkent med masse strøm og vann. Turn off my notifications. The sunshine pouring through the window. Send some problems on vacation. Dette er slottet i Halmstad, og der den båten ligger, den tomasteren der, lå tidligere Najaden. Najaden ble kjøpt av en gjeng entusiaster i Fredrikstad, fordi Halmstad kommune måtte selge den. Og i dag har jeg nesten blitt kjeppjagd av noen hyggelige svenske gubber som hadde et anstrengt forhold til Fredrikstad, fordi vi hadde overtatt båten deres. Nå kjenner ikke jeg hele historien, og det er ikke sikkert de gjorde det heller, men det var hat med kjærlighet i. Men der lå hun altså før hun ble tatt til Norge. Her får vi skikkelig storbyfølelse. Det bobler. Skål. God Halmstad-sommer. Every single day. Try to steal my joy, I'll just give it away. Well, that's okay. I got plenty more saved. Oh, you gotta roll with it. Just roll with it. You just gotta go with it. Just go with it. Oh, life is gonna spin out of control. Just go with it. Just go with it. You gotta roll with it. Just roll with it. Just go with it. Just go with it. Oh, keep your eyes on the road. Let go and just roll with it. Just roll with it. I got an answer and it hasn't failed me. Something that's constant when the winds are changing. It keeps me grounded when my heart is racing. Yeah, it's that whisper in my soul. Yeah, saying you gotta roll. When in Halmstad. Nei, nå er jeg nødt til å ta bilder og finne ut hva dette er. Så kult! Hallo. Takk, det var det hyggelig. God morgen, Frestahavnen i Halmstad. Noen reiser, andre blir. Vi blir. Det er morgenstemning, det er redigering, det er kaffe. Det er påminnelser om arbeidsoppgaver som må gjøres, for her må det vaskes i dag. Se på de rutene, det går ikke. Og det er trening. Her er det akterdekstrening. Tai Chi-instruktør Lilly i Lillejang. Klar, men her er noe som ikke er klart, eller? Ja, det kan du si. Hva har skjedd? Nei, jeg har vært litt for praktisk og puttet alt for mye bær inn i fryseren. Ja. Så da fikk jeg det ikke ut, men jeg har fått det ut. Så dette er rett og slett avtining av kjøleskap? Jeg ser så mye jeg har tynt av. Oi, altså, der, ja. Ja, men når du først tiner, så er det kanskje greit å ta det helt? ja, tror du det? Ja, ja. Ja. Det går nok bra. Det er ikke 30 grader i lufta nå. Nei, været har endret seg. Men det betyr at dette er en passende dag for arbeid på båten. Ja, og i dag er det fendervask. Fendervask. Vi har så fine fendertrekk, Ja. og det er en skam at ikke vi har de på, men det er fordi jeg har vært streng og sagt at vi kan ikke sette på de trekkene før vi har vasket fenderne. Nei, det er helt sant. Så nå skal vi vaske. Vi skal teste 2 rengjøringsprodukter. Det skal vi også. Og der er vaskejobben i gang. Hvordan fungerer vaskemiddelet fra Varberg? Det er bra. Jeg har også testet det norske Siso, men det er nok bedre innendørs. Ok, hvis du kommer over det middelet, da er det bare å handle med begge hender.
Fix universal rengjøring og polermiddel. Gift, syre og fosfatfritt, ufarlig for barn, hudvennlig, biologisk og drøyt. Det tar i hvert fall Fender-vasken som en lek. Det er så gøy å oppdage sånne midler. Og i hvert fall når det er biologisk. Ja, sant. Dette går ikke bort med vanlig båtsåpe. Sånn, ny Fender. Der, vet du, står han Kristian og vasker vinduer. Er altså så flink. Hvordan blir vinduene? De ser kjempefine ut, de vinduene nå. Bra. Det var dumt at jeg viste at jeg kunne pusse vinduer. Jeg synes det var helt nydelig. Her henger Fenderne til tørk. For nå skal de få Fender-strekk på seg. Store kulefendere. De har vi her. Vi har 2 store og en litt mindre. Datteren vår pleide alltid å kalle det rumper når hun var liten, at hun skulle vaske rumpene. Kanskje det ser ut som en rumpe, vet ikke. Men de er supersmarte, og de tar godt imot når det blåser. Ikke at de gjør det i dag. Og været ble veldig mye finere enn vi trodde. Så kanskje vi skulle ha dratt på stranda i stedet. Men nå har vi i hvert fall fått jobbet litt. Etter dagens arbeidsinnsats. Måtte vi ha litt lunsj. Ja. Skål. Skål. Bringebærsmoothie. Nam-nam. Det er godt det. Rene Fendere. Nå skal vi ta på trekk. Det kommer til å bli kjempekult. Og så skal vi bestille trekk til de største Fenderne også. Kulene. WeFix. Og hvis du vil ha hc@hcandersen.no, så sender jeg deg informasjon. Nå er det litt høytidelig her. Se og se. Så er de forholdsvis enkle å sette på, men de er spesialsydd til hver enkelt Fender for at de skal sitte så riktig som mulig, så det er litt jobb å få dem på. Vi kommer til å produsere fortløpende nå så lenge det er båtsesong, men etter det så blir det 2 hovedproduksjoner av Fender-trekk. Det ene blir på høsten til de som ønsker å bestille og sette på Fenderne sine før båten går i opplag. Sånn at når våren kommer så er det med nye Fender-trekk. Og så blir det en stor produksjonsrunde i november med garantert levering til jul til alle som har lyst til å gi bort Fender-trekk til seg selv, eller til båten sin, eller til noen de kjenner som har båt. Jeg mener jo at det er en helt genial julegave. Og det er jo elegant, og du bestemmer jo selv 100% hva som skal stå der. Det kan broderes bilde av ansiktet ditt, eller navnet til bikkja, eller båtmodell-logoen. Vi hadde jo Axopar-logo på Axoparen. Så alt er mulig. Du bestemmer det, produseres helt til deg selv, og det produseres i Europa. Det er høy kvalitet, og det er miljøvennlig, og det er alt inklusiv når du har fått en pris. Det er ikke noe tilleggsgebyr, eller toll, eller spedisjon, eller moms, eller noen ting. Alt det fikser jeg. Sånn, se på det, så fint. De gleder vi oss til å bruke. Det blir en fryd å sette på Fendere. Jeg vil aldri klage på varmen. Aldri. Men det er varmt. Her er det fri frem til 9. Og da er det sting. Og det er i hvert fall fri. Ja. Veldig kort sanitær rapport i Halmstad. Her er toalettet. Det finnes 2 slike. Det ser kanskje ikke så bra ut, men det lukter godt der igjen. Og pent. Og det holder for meg. Og så er det dusjene. Wow. Her ser det slik ut. 3 dusjer. Yes. Oi, her var det trykk, ass. Jeg skulle tro det stod en fyr med høytrykksspyler bak veggen, og så jeg var limt i den veggen. Når tråden stod. Nei, det var ikke så ille, men det var veldig bra dusj. Husker soppa. 2 av 10 går fra soppa si. Ikke jeg, nei. Oi. Nå begynner jeg å bli klar for sting, altså. Det blir om en liten stund. Nå skal jeg hente vann. Er det middag på gang? Det er absolutt middag på gang.
Og I dag må vi snakke italiensk. Så deilig da. Det pasta arrabbiata på gang. Det så digg med T1, som har så mye, det dårlig norsk ord, headspace, hva heter det? Altså mye Takhøyde. volum, takhøyde, å lage mat I båt. Det stor hygge. Vi hadde båt med oppvaskmaskin før, det har vi ikke nå. Er det lov å si at jeg savner det noen ganger? Jeg synes jo egentlig at jeg har vasket opp ganske mye. Men det klart, det jo fordi at Hassisen har sittet og redigert. Og så må jeg ha I habanero. Faktisk en av skaperens deiligste gaver til mennesket. Best til kvinnen, og for så vidt mannen, og vannet. Så vi slipper å bære båtene. Men utover det, habanero. Det bare å kose seg. Hvis noen lurer nå på hva vi gjorde med pastaen, så blandet vi den I smørost og cheddar når den var ferdig kokt. Og jeg vet til alle dere som pastaelskere, det et banneord å kalle dette pasta. Jeg skjønner det. Men for oss dette pasta. Og det veldig godt. Velbekomme! Og nå skal vi snart på Sting-konsert. Der det jo ikke lov til å ha med filmkameraer. Så da håper jeg at vi kan filme litt med telefonen. Nå vi I Bråttet. Yes. I Halmstad. Hvor Sting? Har noen sett Sting? Ja. Det ligger rett I nærheten av havet. Ja. Fantastisk. Dette en svømmearena til daglig. Hey now, baby, I'm moving with your vibration. Hey now, baby, got me losing my concentration. Det var jammen I meg gøy. Det var kjempebra. Tusen takk for at jeg fikk være med på det. Superkonsert altså. Sting leverte massevis, og det var god stemning, og nå det kø. Men som vanlig, når vi kommer til Gjestehavna, da blir det fred I sjelen. Så flinke vi til å stå opp her. Ja. Nå har jeg hørt flere omganger med «Nei, nå har jeg vært sovegris. Nei, nå må jeg stå opp». Ja, jeg har det. Det ting du bare sier til deg selv for å finne styrken? Ja, må komme opp nå. Hvor mange ganger har du prøvd? Ærlig svar? Ja, 4. 4. Det betyr vel bare en ting, og det at det en veldig god båt å sove I, eller? Og så det bra konsert I går. Ja. Så du har drømt litt om Sting? I en veldig god seng? Nei, ja, nei. Jeg så trøtt I dag, kan ikke noe for det, men nå skal jeg stå opp. På 5. forsøket, da går det. Nå ringer den her klokka igjen nå. 9:30, herregud, nå jeg opp. Kom igjen. Ja. Sånn igjen. Jeg føler at kroppen som bly I dag. Kaffen din klar, ja. Ja, jeg kommer. Jeg tror det når jeg ser det. Hun snart oppe dere. Ja. Der. Hurra! Så flink. Nei. Ok, Ja, jeg oppe nå. ok. Da stiller jeg på det. Nå skal vi reise fra Halmstad, hvor vi var på Sting-konsert I går. Og som vi så, hun våken nå, og hun fornøyd med livet. Og det bra. Happy wife, happy life, heter det jo. Og nå hører hun oss, for vi jo koblet opp. Så da arbeidet I gang på dekk. Her skrur vi på side power, så har vi den.
Ja. Så har vi satt på kartet. Så kan vi trykke start på manøvreringen. Så jeg har startet 360-kamera på foran der. It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time. Da trekker vi rumpa ut i elveløpet, for her har vi fått vite at ikke det kommer noen. Så tar vi en 180 når jeg kommer ut. Eller den går jo underveis her da. Ha det bra til Halmstad gjestehavn. Her var det ganske fint. Jeg var skeptisk da jeg kom hit. Det er jeg ofte. Ikke fordi jeg er negativ, men veldig realistisk på at alt kan ikke være hyggelig. Men dette var hyggelig det også. Selv om det var ved en, jeg vil nesten si en industrihavn. Ok Lili, da holder vi denne farten til du er ferdig da. Ja, veldig bra. I den båten der fra Danmark har de papegøyer. 2 stykk, ganske unge, som lærer seg å snakke i disse dager. Jeg hadde så lyst til å gå og spørre om vi kunne filme dem, men så tenkte jeg at det var litt for mye brudd på privatlivets fred. Men jeg snakket med dem, og jeg snakket med papegøyene i noen sekunder, og vi fant tonen. Og hun ene, en grå jakko, plystret på meg, sånn som dette. Det er et internasjonalt språk som gjelder for både mennesker og papegøyer. Så jeg ble litt høyere. Har du blitt innbilsk, Andersen? Hvor de ler av? Nei, jeg bare på om du hadde blitt innbilsk. Innbilsk? Jeg? Aldri vært. Aldri vært. Det var en fornuftig papegøye, var det. Nå skal vi prøve oss på Båstad. Halmstad-Båstad er, ja, 1 time og 20 minutter. Det er for første gang på ganske mange dager litt usikkerhet rundt om vi kommer til å få plass, for Båstad er mer et turiststed igjen. Ja, så det blir spennende. Det kan hende at det blir å dra videre. Det vil tiden vise. Vi tar deg jo med til sjøs. Nå forlater vi moloen, eller innseilingen heter det vel her, for det er jo egentlig en molo på utsiden. I Halmstad. Hei, hei. Ha det Halmstad. Ha det, Halmstad. Jeg lurer på om jeg skal bare ta med kamera bak, så skjønner de hvorfor man ikke bader her. Eller Ja, i hvert fall gjør det. ikke jeg, da. Ja, gjør det. Ikke bra badevann. Men veldig fint i Halmstad. Så verdt å sjekke ut. Her er det også utrolig viktig når man kommer ut fra innseilingen. Jeg vet ikke om det da blir utseilingen når du er på vei ut. At man ikke holder styrbord med en gang og sikter mot havet. For her er det altså en halvmeter med vann og noen skikkelige grunner, så man må ut på utsiden i rød. Skal jo alltid navigere etter ledmerkene, eller disse lateralmerkene. Men noen ganger så er det jo fristende å tenke at de bare er for store båter. Men her i Halmstad er de ikke det, for rett der inne så hadde vi stått helt fast. Vi får holde oss til sjømerkene. Nå er vi omtrent midt ute i bukta, er det Langebukten den heter, tror jeg, mellom Halmstad og Båstad. Her er vannet ikke kaffebrunt lenger. I know a girl who's so fine, she's running laps around my heart. She's more than perfect, she's not the type to go play a part. She came and killed my whole life, and just like Mike Tyson, now I'm here seeing stars. I could take all of my time just trying to describe her, I don't know where to start. Så sniker vi oss inn, og så ser vi hva vi kan få til. Jeg blir alltid litt sånn i villrede hvor jeg skal stå. Ja, det skjønner jeg. Det kommer jo helt an på hvilken type plass det er her.
myself. Girl, you know you got me dreaming. We could be driving fast with your feet on the dash. You're riding by my side. Og inn første til høyre så ser det litt vanskelig ut, eller? Ser det ut? Ja, med et bak den hvite der, før den med rødt merke da. Ja, ute på moloen, ja. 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 Bak den hvite flate der. Enten det, eller enda lenger inn. Ja. Så må vi jo legge oss inn der da. Hvordan ligger vi an i forhold til fiskebåten når vi retter ut her nå da? Nå er det 5 meter. Ja, 5 meter nå. Ja, ser det ut som det kommer til å gå bra? Jeg ser ikke foran, men bak her går det fint. Ja, det er bak vi snakker om nå. Ja. Det var mye å gå på bakover. Ja. Sikkert 10 meter til fiskebåten. Ok, bra. Jeg er i land. Kult. Slik ble det. Helt nydelig plass. Er du fornøyd med plassen? Det er supert, synes jeg. Her var det litt strøm i innseilingen rundt moloen, og når vi kom inn så var det veldig stille og rolig. Det var jo ikke all verdens plass å snu på her, men det gikk kjempefint. Så deilig. Japp. Da skal jeg gå og betale havneavgift. Litt deilig å ikke ligge helt inne i alle de hyggelige bodene der borte. Ja, det er det, vet du. Får du godt betalt ombord, eller er det en normal arbeidsforhold? Godt betalt, ja. Ja, det er det. Så flott. Jeg spurte også havnevakten om det var noen fordeler eller ulemper ved å ligge her ute, for han spurte, ja, hvis du virkelig vil ligge der. Så tenkte jeg, å nei. Men han sa, nei, det var bare at veldig mange ville inn i sentrum, for der var det parti og så videre. Mens de som ville nyte naturen, og se utover havet på kvelden, de ville svært gjerne ligge på piren. Så da får vi heller bare rusle denne lille runden rundt havnebassenget for å komme til fasiliteter og havnekontor og restauranter. Og spill og moro. Det er kanskje kjekt å vite at skulle du få behov for å komme på land i området Båstad, så har de en travel lift her. 35 tonner, akkurat som hos Ragnar Ringstad på Gressvik i Fredrikstad. Besøket hos havnekapteinen er unnagjort. Jeg har betalt 735 kostet det her, så da var det litt mer igjen enn de vanlige 380 i storbyen oppover. Jeg har fått kode. Jeg skal ta en dusj. Nå får vi se hvordan det er her med en gang, nesten før vi har sett noe annet. Ja, det var jo fint. Sånn, det var perfekt. Friskt og fint. Ikke noe utsette på noe. Det er til og med et toalett her. Så dette var fint. Og dusjen, det var bare å taste koden. Jeg vet ikke hva det kostet. Men vet at nå har det gått 6 minutter. Så jeg brukte opp tiden min. Men jeg brukte jo ikke alt engang. Ok, da er det ute å oppleve Båstad.